Hallo og velkommen tilbake til min kanal. I dag sitter jeg bare på rommet i badekoppen min, fordi jeg elsker badekoppen min. Og dette her en video i samarbeid med Junkyard. Jeg har vært så sinnssykt heldig og fått muligheten til å lage enda en video sammen med dem. Så tusen takk til Junkyard. Dere bare dødskule og digger tøyet deres. Så det som da skjedde var at jeg fikk lov å velge tøy fra nettsiden, og så ble det tilsendt hjem til meg. Og jeg skal ta og vise det med deg i dag. Og jeg har også fått en rabattkode som kommer til å stå et eller annet sted her i skjermen, som du kan bruke for å få litt rabatt. Tusen takk for takk at du ser på denne videoen. Håper du liker den, og skal virkelig bare ta og begynne. Det første jeg vil vise disse solbrillene fra merket Ki. Det skrives Kui, men jeg har lært at det uttales Ki. Og de har en sånn solnedgang-effekt, hvis jeg kan kalle det det. Hvor de er sånn rosa i toppen av glasset, og så blir de gjennomsiktige mot bunnen. Det er sånne pilotbriller i hvert fall. Og disse her minner meg bare veldig om 2000-tallet, og det, jeg synes den stilen som var på den tiden var veldig kul. Så disse måtte jeg bare ha når jeg så de, og ja, de er kanskje litt rare, men det er rare også, så jeg tror det var en bra match. Selv om vi går mot vinter, måtte jeg bare ha det neste plagget, som en lyserosa denimjakke fra Dr. Denim. Og den har jeg i størrelse large, fordi at jeg ville ha den oversized. Og den distressed, eller klippet i bunnen, så det ser litt ut som noen har klippet den av i bunnen, som en stil jeg liker veldig godt på Dr. Denim. Og så har den også sånne små hull litt rundt omkring, som bare får den til å få litt med den brukte looken. Og den alt for kaldt å bruke på vinteren, men mot våren og sommeren, og kanskje begynnelsen på høsten, så tror jeg det her vil være helt perfekt. Siden vi nå går mot vinter, så tenkte jeg at det passer med en vinterjakke. Så jeg har denne her, som en svart, stor boblejakke. Og den fra Junkyard XXY, og jeg har den i størrelsen small. Og den ganske oversized, og den til menn, fordi at vi hadde den til damer, men den hadde ikke hette, i hvert fall ikke som jeg fant. Så jeg synes den her veldig fin, har hette, perfekt i lengden, og har en glidelås på armen, og også to glidelåser foran, sånn som en vanlig jakke har. Og det er veldig populært med boblejakker og sånn nå. Så den her var bare helt perfekt. Og har også veldig sånn unikt stoff. Det er ikke sånn typisk boblejakkestoff, men litt mer sånn penere stoff. Så den er jeg veldig fornøyd med. Det neste verdens deiligste genser, som ser som helt vanlig hettegenser, bare at den i sånn teppeaktig kosestoff. Så den helt perfekt på vinteren, og jeg gleder meg til å bare sitte i den på kvelden og se på Netflix og YouTube og hele pakka. Jeg vet ikke om jeg klarer å se det, men den trekker til seg veldig mye fnugg. Så jeg har allerede tatt og sånn rull på den to ganger for å prøve å få vekk fnugget, men det sitter fortsatt på mye. Men dette her kommer til å være en chillegenser, så det gjør egentlig ikke så mye. Men den veldig fin, veldig behagelig. Ganske oversized. Jeg har den i størrelse small, men den går langt over rumpa. Det siste jeg har å vise verdens kuleste jeans. Disse fra Ørjan Andersen og unisex, så både gutter og jenter kan ha disse. Og jeg har de i størrelsen 26-32, så de perfekt i lengden, men litt for store. Men det var akkurat den looken jeg ville ha, så de sitter litt lenger ned på hoftene og gir bare veldig den boyfriend jeans-viben. De ser ut som de har vært svarte, men har vært utvasket i vask, liksom. Og virkelig bare de kuleste, mest perfekte boyfriend jeansene. Ja, det var da alt fra denne videoen. Tusen millioner takk for at akkurat du så på. Håper du likte videoen. Gjerne gi den en like, kommenter og abonner. Og sjekk ut mine sosiale medier. De linket nede i infoboksen. Akkurat som tøyet. Det linket til alt tøyet nede i infoboksen. Så gjerne ta og sjekk det ut hvis du interessert i noe av det jeg viste i denne videoen. Og jeg håper du får en veldig fin dag videre, og så ses vi i neste video. Ha det!